Grete Energi har en veldig spennende historie. Vannkraften fundamentet vi bygger på, og som har bygget opp selskapet vårt. Det der, det skal være videre. Og så trenger vi å fortsette utviklingen vår. Det handler om å bruke folka og kompetansen vi har, i kombinasjon med teknologi og datatilgangen vi har. Ny teknologi vil hjelpe oss å skrelle bort en del av bredde og nødvendige oppgaver til å automatisere de, så vi kan legge hjernekraften vår inn på de smalere feltene som viktige, det som virkelig teller. Vi sørger for at samfunnet kan elektrifiseres. Vi får hverdagen til å gå rundt.